Ja, her skal vi la karboksylsyrene reagere med KMNO4, som en forkortelse på kaliumpermanganat. Kaliumpermanganat kan få mange forskjellige farger og reaksjoner. Den er kjent for å være et oksiderende middel. Så det vil da skje noe med noen av karboksylsyrene når man har dem over i kaliumpermanganatløsning. Her kan vi se at maursyra allerede har begynt å reagere. Den er begynt å bli litt brun. Så ser man at det er litt sånn bobling nedi i røret. Så tilsettes varmt vann fra springen. Og det vil få reaksjonen til å gå raskere. Så går vi over til hurtig avspilling. Hele forsøket tok ca. 7 minutter da jeg gjennomførte det. Det er litt vanskelig å se fordi rørene ble stående litt hulter til bulter foran hverandre. Men i røret med sitronsyre her så ser vi at det blir gult, og så vil fargen bli borte etter hvert. Mens i røret til maursyra så ser du at det begynner å dannes et brunt bunnfall. Det løser seg liksom opp i merkelige sumpaktige klumper inni der. Og det er jo de fire karboksylsyrene. Maursyre, eddiksyre, propansyre og sitronsyre vi har undersøkt her. I reaksjonen med kaliumpermanganat så vil to av dem skille seg ut, mens eddiksyre og propansyre, de vil nesten ikke reagere med. Høret til med sitronsyre, så er fargen blitt helt bort. Sitronsyre. Røret med maursyre, så ser det sånn ut. Vi har fått et brunt bunnfall. Den rister på det, da vil det løse seg litt opp, men det er tydelig brunt bunnfall. Røret med eddiksyre. Der har det ikke skjedd noe særlig. Med røret med propansyre har det heller ikke skjedd noe særlig. Du ser kanskje at sammenlignet eddiksyre og propansyre, begge to har omtrent samme fall. Så det var det jeg ville forsøke. Det skjedde noe i reaksjonen mellom kaliumpermanganat og syrene etter en lang stund. Sitronsyra er fortsatt blank, sånn som i sted. Men det er også maursyra. Så etter lang tid så har den også blitt helt blank. I de andre to rørene så er det ingen enn.